dekker jordet, nesten oppe ved kirken, og vi sitter sammen med fru Snersju. Og vi skal snakke litt sammen da, om hennes delaktighet I foreningsliv og så videre. Det 25. I 9. I dag. Vi har nemlig hørt seg at du har deltatt veldig mye I foreninger. Ja, jeg har, som jeg selv sier, rørt I mange gryter. Jeg har aldri spesialisert meg, men jeg har vært interessert I det som rører seg her I Asker. Og jeg har I grunn hatt veldig lett for å skrive bestandig, så jeg har sagt det jeg kan utføre I min egen stue, I mitt eget hjem, det skal jeg påta meg. Ja, og du nevnte at du allerede liksom overtok etter svigerbord og trådte I stedet for henne ja. Meget tidlig. Ja, svigermor var medlem av det som den gang het Asker tuberkuloseklubb og senere heter helselaget. Og disse gikk, da hadde vært inneplikter når de hadde møter, de møtte ganske mange, og det var servering, og eftersom hun ble eldre, så var det vanskelig for henne å gjøre de pliktene hun skulle, så da fulgte jeg med. Så der har jeg vært med fra, jeg var ganske ung pike. Ja, og du synes at disse foreningene også utrettet noe? Ja, så absolutt. De samlet jo inn penger, og de hadde jo stadig små foredrag eller kåserier. Vi hadde, jeg kan blant annet huske Clara Thue Ebel, som var en meget driftig medlem der. I det hele tatt, de hadde flinke folk som holdt interessen oppe. Og den, men det var du som oftest var, jeg nesten sagt, ble valgt til sekretær og laget referater ifra, ikke bare denne foreningen, men ifra mange andre lag også. Jeg var nok for ung til å få sekretærjobben I helselaget den gangen jeg begynte der, men senere så har jeg sagt at det som kan skrives og det jeg kan hjelpe til med der, det vil jeg gjerne bistå med. Så... Det så rart mange kvier seg for den sekretærjobben, det jo litt av et ansvar. Det skal jo skrives referater, og det skal kanskje skrives beretninger til aviser og videre. Så man må jo kunne føre en penn. Og det tror jeg det mange som tar litt avstand fra, de litt redde for det. Men eftersom jeg har vært med I så mange, så får man jo øvelsen efterhvert, og det ser ut som det har gått bra. Ja, så skal man jo ta standpunkt, man skal liksom uttale seg, trekke konklusjoner. Særlig I de foreninger, litt større foreninger, blant annet på fylkesplan, kan du si, hvor jeg også har deltatt en del, der skal man føre protokollen på stedet, man skal trekke konklusjoner av diskusjonen, og man skal være obs på alle slags valg og så videre, og senere skal jo da protokollen leses opp og underskrives på møte, så der må man ha en viss øvelse. Og for disse menige deltakerne I disse diverse foreninger her I Asker, så det jo ikke akkurat bare, det jo vel kanskje ikke bare fremmøte dette at man har koblet av fra hverdagen og truffet sambygdinger, men kanskje også fått stimulanse igjennom tiltakene som foreningen har drevet. Ja, jeg tror man må skille sterk mellom gamle dager og kan vi si de siste 40-50 årene, eller 20-30 da kanskje, ja. Som jeg har vært med. Og for før så, det var ikke så lett å komme ut for unge husmødre for eksempel, eller for husmødre I det hele taget. Men efter hvert som de selv har blitt, jeg hadde nær sagt sin egen verdi, vet om det, så føler de at de trenger litt mer enn akkurat hus og barnestell. Og de tyr da til de foreninger som de har en liten interesse, enten det nå gjelder husflid, eller det gjelder barn, eller det gjelder forskjellige ting sånn, så finner de sin plass I en eller annen forening, og de det mange av I Asker. Ja, og det vel ikke kanskje bare foredraget, det har vel foredragene som har vært der, og diskusjonene, det har vel kanskje også stimulert til litt, selvstudium, for å si det slik? Jo da, det har det vært. I mange av disse husmorlang, for eksempel, og sånn, danner jo studiesirkler. Det får utvidet sin horisont, som man sier. Og det har nok gjort noe. Og så tror jeg at bare det å komme sammen med andre mennesker, det stimulerer det også. Det kommer jo mange innflyttere til Asker som ikke kjenner noen, som møter de I en forening og får straks en eller annen kontakt, som de så utvider til et vennskap, kanskje. Ja. Men det har vel I Asker, som andre steder, vært vanskeligheter med lokaler. Det vel kanskje først og fremst de som hadde lokaler, det vil si
på større gårder og steder, at man kunne ta imot folk. Ja. Kommer man til de mindre, skal vi si, bemidlede, så var det ikke så godt å være vertskap for en sånn litt større forening. Det er helt sikkert. Derfor var det vel slik at til å begynne med så gikk de jo på omgang til hverandre. De leide ikke lokaler, og da ble det ofte på de store gårdene at de kunne ta imot en forening, ja. Og på prestegården, misjonsforeninger og så videre. Ja. Men det var jo mangel på lokaler i Asker i aller høyeste grad. Vi hadde skolene som det ble holdt en del møter på. Det var jo mødreforeninger og så videre. Men ellers så var det jo vennskapen som sto for lokalene, og likedan det så gamle Asker Hotell, der kunne man få leid, og på Nordgård Pensionat kunne man få leid lokaler, når det ikke var for mange mennesker det gjaldt. Nå står vel selve vennskapsbygningen, den som heter Vennskapen, den står vel også som en slags manifestasjon av foreningsvirksomhet. Ja, så absolutt. Det er vel en av de eldste foreningene i Asker. Den ble dannet like efter århundreskiftet av noen ganske få driftige kvinner. Og de satte i gang og fikk jo bygget dette flotte lokalet, som i grunn i mange, mange år, helt til vi fikk, ja i alle fall til vi fikk gymnasiet i Asker. Det avlastet vennskapen en del med ensyn til lokalet, men ellers virket det som kommunelokalet helt til vi fikk rådhuset. Askekvinnene som hadde laget dette huset, de var så generøse at de forærte det til Aske kommune. Og der ble det jo da innrettet både formannskapssal og vanlig herrestyresal. Jeg synes jo det er, hvis man ser det sånn utenifra, så synes jeg det er litt fantastisk at en, skal vi si, enkel kvinneforening har klart å skape det virkelige store kulturhuset i Asker. Jeg synes det er ganske imponerende. Det hadde nok ikke gått i dag, men den gang med, jeg tror det var mye dugnadhjelp ut og gikk, og jeg tror også mange av de som hadde sine fruer engasjert der, hjalp til både økonomisk og med andre ting. Hvis vi går litt tilbake til det vi var inne på i sted, altså til at det var på de større gårdene og de større stedene at man kunne ha sånne møter og foreninger av alle slag, så vil vi kanskje også det si at de som kommer fra de mindre stedene, de økonomisk svakere stedene, de var kanskje ikke så mye delaktige i det. Nei, egentlig var det vel gårdmannskonene som sto for disse tingene. Men før i tiden var det jo mye tjenestefolk på gårdene, og det er meget mulig at piken og sånn ble interessert i foreningsarbeidet ved det de så hos sine arbeidsgivere. Ja. Og kanskje trakk litt visdom derav, som det heter. Mm. Ja, fordi at det er vel et, skal vi si, særtrekk ved Asker. Jeg vet ikke hvorvidt det er særtrekk ved andre bygder, men det er i alle fall, et særtrekk ved Asker, at det har hatt et ganske blomstrende foreningsliv av alle slag. Ja, jeg kan nesten si det slik at Asker i sin tid var, skal vi si, berømt eller beryktet for at de hadde så utallige mange foreninger. Og det har vel vært både til det gode og onde. Det har spredt seg mye, men det har samtidig kunnet trekke til seg folk av forskjellige interesser og forskjellige, skal vi si, klasselag. Og det har jo på en måte klart å kanalisere eller lede i bestemte retninger mye av det som var oppe i Askerbygda. Ja, det var jo slik at det er ikke så mange årene siden at det kommunale eller det statlige kom inn i bildet. Vi måtte danne pressgrupper for å få frem våre interesser. Det hendte ofte her i Asker at, i alle fall vet jeg, tilfelle hvor de har simpelthen dannet en forening rundt et sykt barn, fordi de syntes det ble gjort for lite for det. Og ved at de slo seg sammen en del, så fikk de litt mer kraft, kan vi si, og virket som en slags pressgruppe på det offentlige. Og bare for en liten ting som barnehjelpen, Røde Kors Barnehjelp, de fikk jo fikk tomt av kommunen til å bygge hus på, og i det hele tatt fikk den støtten de kunne få, og efter hvert har jo tiden arbeidet for dem, så nå er det ikke snakk om almisse lenger, det er faste regler for hva man kan få. Ja,
Det er greit, og det er klart at alt sånt arbeid, det har jo da tatt luven ifra ganske mye politisk virke, altså... Ja, det var lite politikk. Vi kan aldri huske vi diskuterte politikk. Hvis det var gjort en riktig tabbe, så kanskje vi uttalte oss, men stort sett så virket det upolitisk. Ja, ja da. Og dette er vel igjen litt viktig, fordi at det var kanskje i mer i disse fora her, i den slags foreninger og sammenkomster, at det, særlig kvinnene var de aktive og drev det. Ja, så absolutt. Vi levde jo tidligere i et absolutt mannssamfunn, men ved at de dann kom ut i foreninger, så fikk de sine egne meninger, og jeg tror det utviklet dem på mange måter. Ja, og det hadde vel også det positive med seg mye av dette her, at de kunne jo se resultatet av hva de gjorde. Det ble gjort nok så mye av foreninger, sånn, ja, både i det stille og velvitende av selve foreningsmedlemmene, som de så liksom produkter, resultatet av hva de har vært med på. Ja, det tror jeg gjorde mye, og jeg tror også det at det gjorde at mange kanskje ble oppmerksom på sin egen verdi, kan du si, og at de skjønte de kunne være med på noe annet enn akkurat husstell og barnestell. Og denne stimulin som her var til tiltak, det førte vel kanskje også til at man, skal vi si, ble litt interessert i bøker og mer vidtgående kulturelle spørsmål? Ja, det ene brakte jo det andre med seg, hvis de var våkne nok, interessert nok, nysgjerrige nok, så søkte de nok opplysninger. Både i bøker og i abonnement på blader, det tror jeg helt sikkert. Enkelte av disse større organisasjonene sendte ut sine egne medlemsblad, hvor det var forskjellige ting som kunne interessere. Mm-hmm. Nå er det vel sånn at det er jo sommertiden, som liksom er samværstiden i Asker, som andre steder i dette land, og vinteren er det jo mye snø her i Asker, og... I eldre tider, og nå med dårlige veier og sånn, så var det vel kanskje våren og sommeren og høsten at det var særlig møtevirksomhet høsten utover, kanskje? Ja, det tror jeg i grunn har forandret seg mye, for før i tiden hadde inntrykk av, det var jo, Aske var jo en jordbrukskommune, og det var mest gårdsarbeidet som ble drevet rundt omkring, og de hadde jo den travleste sesongen om sommeren, og litt utover høsten. Så det var nok, jeg tror nok heller det var vinteraften, ja, som ble det samlende tidspunkt for slike ting. Det er i alle fall det inntrykket jeg sitter med. Og nå, efter hvert som kommunikasjonen er blitt bedre, så sprer det seg over hele året, men akkurat i sommermånedene, da ligger det nede. Ja vel. Ja, nei, jeg bare tenkte, stilte spørsmålet sånn, for jeg tenkte meg at den snøen som Asker er kjent for, den kunne vel kanskje være litt hinder? Jo, det er mulig det, ja. Men det gikk på et vis den gangen også. Vi hadde jo snøpløver med 6 hester foran, så det var bra nok. Så frem kom de når de skulle frem kom vi, ja. Og tilbake kom vi også når vi hadde vært på fester og greier. Vi vasa i snøen, det gikk fint det. Ja da. Sånn samverd, det er synd på mange måter det. Ja. Ja, det har vært mange slags innslag her i Askerbygda, av litt av hvert, fordi at det har jo vært mange, mange tilflytter, ikke minst kunstnere av forskjellige slag har kommet her til Asker. Ja, vi har jo den berømmelige kunstnerdalen på Vallestad, ja. Og der var det jo svært mange kunstnere som satte spor efter seg. Vi hadde jo, jeg vet ikke om jeg ikke først skal nevne, Otto Tille og Alstad, som gjorde en masse og hadde opprettet Asker Museum. De var jo veldig interessert i allting, både, de hadde ikke barn selv, men de var veldig interessert i barn, tuberkulosetruete barn. De dannet jo friluftsskole her ute. Og de hadde et samlingssted i sitt hus, hvor de ba alle mennesker til seg, av forskjellige kategorier, kunstnere og alminnelige mennesker. Vi hadde Johan Bøyer, som stilte seg til disposisjon under Røde Kors, hva skal jeg kalle det,
ja, forskjellige arrangement. Han red, på en hest foran et opptog blant annet som vi hadde til inntekt for Røde Kors. Så har vi jo Hulda Garborg som drev med sine danseringer og sine folkeviser og så videre. Hun dro rundt på turné og rundt omkring her og snakket det hun var interessert for og gjorde sikkert veldig mye der. Så det kom jo en del yttre stimuli som Asker fikk i tillegg, jeg nesten sagt, og som mange andre bygder slett ikke har hatt. Ja, jeg tror nok jeg kan si det. For det er rart med kunstnerne, de har alltid en viss interesse, og disse her, de var jo slike som fulgte bakken, kan du si, og virkelig gjorde en jobb innen sin egen bygd, selv om de selv ofte var innflyttere. Ja da, de hadde vel kanskje søkt Asker, fordi det var en bondebygd på mange måter. Ja, jeg tror mye det. Hulda Garbo var jo Oslo-byke, men mannen hennes var jo Gjerbu, og han trivdes nok godt her, men han var jo litt av en særling, så vi så lite til. Mm. Men vi hadde jo blant annet Erik Li bodde jo der, ja, med sin kone. De var jo aktive begge to, ja, i åndslivet. Ja da. Og efter hvert som foreningene vokser og kravene til en forening stilles, fordi det er en viss konkurranse mellom foreningene, så gjaldt det jo da å skaffe foredragsholdere og ting som interesserte folk. Mm-hmm. Og jeg vil jo da nevne Huslivslaget som en av de som har vært veldig aktive de siste 20-30 årene. Ja. De fylte 50 år i år. De har hatt mange gode foredragsholdere, blant annet Karsten Hopstock vært gjest der, ja, og vi har hatt Jo Lunde som har hatt opplesninger og vist oss mange ting fra sine reiser. Mm. Og det er ikke sjelden at det møter 200-300 mennesker på våre to årlige møter, og det er mye det i Asker. Ja, ja da. Og dette, når det møter så mange mennesker, så blir det jo, kan det jo også bare selve møtevirksomheten kanskje være et, skal vi si, kulturelt innslag, for å bruke et fint ord? Jo, så absolutt. Særlig for folk som kanskje ikke har så stor omgang eller stor kjennskapskrets i Asker, så må jo det være en opplevelse å komme på et møte hvor det er liv og virksomhet og hyggelige mennesker, hyggelige vertinner og en liten god landsens servering og et godt foredrag på toppen. Ja, ja. For noe av det viktigste kanskje med hele møtevirksomheten, det er vel at mennesker liksom har kunnet la hverdagen være hjemme og så være opptatt av andre ting, og da har man ikke så mange hemninger og skylapper, da kan man mer utfolde seg og snakke om ting, ikke sant? Jo, jeg tror nok foreningslivet har gjort mye til at alle fra alle klasser har fått komme med. Det er ikke noe klasseskille i en forening. Alle er velkomne, enten de tilhører en høyere klasse eller de tilhører de laveste. Alle er hjertelig velkommen. Og i dag har jo de fleste god råd, hvilken klasse de så hører til. Så det har vært veldig stor oppslutning om foreningene i det siste. Hvis vi går litt tilbake til tidligere tider, og vi tenker på at det var kanskje de mer bemidlede som hadde muligheter for å ha disse foreningene, har du inntrykk av at de religiøse foreninger på sin måte da, eller til gjengjeld da, tok imot også de som ikke hadde råd til å ha foreninger, for å si det slik, altså man kom i disse religiøse foreningene, så spurtes de ikke om den ene eller den andre. Ja, det er nok helt sikkert, for de misjonsforeningene som ble startet for, kan si, 50-60 år siden, de lever jo i dag, og har fremdeles livets kraft og evne, så jeg tror nok det at vi kan si at det trakk mange til seg på alle måter. Der følte de seg hjemme, og der følte de ikke noe klasseforskjell. Men føre de fikk bygd sine, skal vi si, kalde for bedehus, religiøse forsamlingshus av et eller annet slag, føre den tiden, Så var det vel da sånn at når de hadde et møte, så måtte det kanskje være hos en
på en bondegård, for å si det slik, som hvor det var litt plass. Jo, bortsett fra pressegårdsmisjonen som eksisterer til dags dato, og hvor møtene ble holdt på pressegården, så ble det nok mye holdt rundt om i husene, men efter hvert ble det jo bygget små bedehus, og efter hvert var det enkelte familier, kan du si, som skilte seg ut, som meget interessert i religiøse spørsmål, og de åpnet alltid sine dører for hvem som helst som måtte være interessert i å komme. Men på den andre side, ja, det kanskje ikke på den andre side, men jeg har ikke inntrykk av at den religiøse virksomheten som har vært her i Asker har vært så veldig pietistisk, altså det har vært mer en åpen religiøsitet, har det ikke det? Jo, nå kjenner jo ikke jeg prestene fra før i tiden, men jeg vet i alle fall at vi de siste årene har hatt veldig jordnære prester. Jeg vil jo ikke begynne å nevne navn her, nei. Men de har vært åpne for, de har ikke vært pietister, nei. De har vært livsglad mennesker, og fruene har gjerne møtt opp i forskjellige foreninger og deltatt i foreningslivet, foruten at de også har satt pressegården, stilt den til disposisjon for enkelte møter. Men jeg tenkte kanskje i første rekke på det man kan kalle for indre misjon, som har drevet sin, skal vi si, virksomhet rundt i dette landet på mye på den måten at deltakerne har kommet, altså alminnelige per og pålere, de har kommet og bekjent sin tro på Gud og bekjent sin skrøpelighet. Det har liksom vært selve oppbyggelses for saken. Ja. Det er ikke, vi skal ikke si så mye fra eller til om det, men det er vel kanskje ikke den aller vieste form for religion de forkynner på den måten. Vi har jo en del sekter i Asker som har sine egne menighetshus, ja. Emmaus og forskjellige slike, jeg husker ikke alle, og vi hadde et lokale som het Fredtun, som var vesentlig ble leiet ut i litt mer seriøse, til mer seriøse ting. Det har nok samlet en del. Det er enkelte kretser i Asker som tilhører sine samfunn på den måten. Ja, det er jo. Det er nok, og det er vel på. Men indre misjon, det har jeg i grunn ikke hørt så mye om her i Asker. Vi har jo Frelsesarméens hovedskole fått her oppe nå, ja, og de har vel kanskje satt en del preg på det, uten at de egentlig har manifisert seg her i Asker noe større. Ja. Nei, men den foreningsvirksomheten som her har vært, den tror jeg nok at det ligger liksom så snublende nær å si at den har tatt brodden av veldig mye av politisk trøbbel, politisk organisasjon og politisk diskusjon. Ja, altså efter hvert som Asker har blitt en innflytebygd, så har jo hele det politiske miljø eller nivå forandret seg. Det var jo gjerne, vi hadde jo bønder som ordfører før i tiden og sånn, og jeg vet at det ble jo da rundt 1920-30 reagert på at det var så bondestyrt som det het, og folk fikk andre interesser, både når det gjaldt skole og andre ting. Så her ble jo dannet et upolitisk parti som trakk mange til seg en stund. Ja, ja da, det er klart det. Og da, i den senere tid så har jo hele dette, skal vi si, næringshegemoniet til bøndene har jo blitt brutt i stykker. Ja, det har det jo. Nå har jo Asker ikke bare vært jordbruk, det har jo vært hagebruksbygd. Ja. Og der kan vi jo kanskje komme inn på det, hva folk gjorde før i tiden, som du snakket om, hvilket arbeid. Det var jo liten industri i Asker. Vi hadde kapselfabrikken på Bondi, som nå fylte 100 år. Vi hadde ullvarefabrikken på Heggedal, og noen sånne små bedrifter, men det var ikke nok til å skaffe arbeidet for alle som skulle ha det. Men derimot ble det jo da en del byggevirksomhet. Ja. Det trakk mange til seg. Vi hadde jo Dikemark som ble bygget her, og hvor de ansatte bygde folk. Vi hadde Varåsen, Blakstad og så videre. Så det trakk nok en del. Men ellers så tror jeg nok det at svært mange
reiste til Oslo på de store verkstedene. Ja. Akers mekaniske, Tune og Skabo trakk mange. Ja da, jeg tror også det. Elektrifiseringen, eller rettere sagt til å begynne med dobbeltsporet, ja. Det trakk også mange ja. Arbeidere til ja. Seg. Ja. Så det var nok ikke, det var jo relativt nær Oslo, og selv om togene ikke gikk så ofte som de gjør nå, så var det mange som hadde sitt arbeid i Oslo. Synes du at Askers, altså det kommunale liv og virke og foreningsliv som vi nå har snakket om, synes du at det har liksom vært litt hemmet eller tatt på noen måte skade av at det har ligget i nærheten av hovedstaden? Nei, rent bortsett fra underholdning kanskje, for da det var jo en del sånne revyer her i Aske før i tiden, de trakk veldig mye for de var lokalt preget det var, de gjorde narr av folk som bodde i bygda det liker folk å se på men når det gjelder større underholdninger så hadde vi simpelthen ikke lokaler til det her det var en liten, ganske enkel scene på vennskapen, det var det hele forum vi hadde men efterhvert har jo det bedret seg og nå vi har fått samfunnshus og så videre så tror jeg nok det at det kommer til å se annerledes ut, ja, så absolutt. Det har blitt alt for dyrt for menigmann å reise til Oslo og gå på en konsert eller i et teater. Det har jeg inntrykk av. Hvis vi nå går litt videre, og jeg spør deg om litt mer personlige ting, hva du liksom som jeg-menneske har fått ut av dette her, hva synes du egentlig på hvorledes har det stimulert deg? Vart verdifullt for deg? Ja, jeg kom jo selv som innflytter til Asker i 18-årsalderen, og det var ikke lenge før jeg var med, i alle fall i et par foreninger, og senere har jo det blitt mer og mer av. Jeg vil si det sånn at jeg kom inn i et skolemiljø, fordi min mann var skolemann, og jeg følte meg av og til litt liten i diskusjoner og sånn med disse, men det rettet seg efter hvert. Jeg skjønte at det var ikke bare om å gjøre å ha en utdannelse, man må være menneske og opptre naturlig. Og jeg tror også at... Trykk ned det. De stimuli og de krav som du fikk eller som ble stilt til deg, de har jo du måttet reagere på. Ja, jeg har sikkert vokst på dem. Jeg har lært mye av dem. Jeg har lært meg til å kunne opptre. Jeg har jo, som jeg tidligere har sagt, hatt lett for å skrive. Og dertil har jeg alltid hatt lett for å snakke. Så jeg har gjort mye bruk av på den måten. Og jeg vil si at det har utvidet min horisont. Jeg har vært nødt til å lese meg til enkelte ting for å kunne følge opp sakene. Og efter hvert som interessen har kommet, så har gleden kommet. Og jeg har inntrykket, eller når jeg tenker tilbake, så vil jeg si at jeg tror livet mitt hadde vært tomt hvis jeg ikke hadde hatt disse forskjellige foreningene, uten at jeg har direkte engasjert meg i noen bestemt gruppe, men har stilt meg til disposisjon der hvor de har hatt bruk for meg. Og det tror jeg det vet jeg, at jeg har hatt megen glede av, og at jeg har vokst på i mitt liv. Det tror jeg veldig mange kan sanne som har vært litt med i foreningsliv. Og jeg synes det er et spørsmål som vi gjerne vil ha med her nå, og det er at når du har møtt, så skal vi si mange forskjelligartede. Vi kunne gjerne bruke en sånt ord som lærde mennesker, altså mennesker med særkunnskap, spesialviten om forskjellige saker og ting. Så er det vel sånn at disse menneskene har ikke vært noe særlig vanskelig å omgås? Nei, jeg har mer inntrykk av at dess mer velutdannet et menneske er, dess lettere har de for å omgås alle mennesker. De har en viss livsfilosofi der, som kommer til uttrykk ved det at de kan omgås alle mennesker. Ja, og man utvikler, som du har vært inne på, evnen til å kunne reflektere over livsformer, om de liksom ikke akkurat i første øyeblikk kan se ut til å være så betydningsfulle. Man kan ta med seg alt. Ja. Absolutt. Nej, man kan ikke få med seg alt, men jeg har i alle fall hatt jeg ser tilbake på et rikt liv sammen med mange, både betydningsfulle og interessante mennesker, og jeg har alltid kommet godt ut av dem, med dem, og det
tenker jeg med glede tilbake på. Ja, vi kan også si litt om dette å komme godt ut av det med et sånt foreningsliv i seg selv. Det vel nettopp en øvelse i å komme ut av det med mennesker. Ja, så absolutt det det, og man skal heller ikke se bort ifra at man får konkurranse, og konkurranser sunt. Det stimulerer til større innsats. Og det har vi sett mange eksempler på, at foreningene seg imellom konkurrerer litt, og så går de inn for fullt for å rette på det, for å skaffe medlemmer. Ja da, og når man skal kunne henvende seg til flere, så må man snakke i et språk som tilgjengelig for alle. Da må man legge av sine særegenheter og vende seg til at det andre synsmåter og andre meninger som kommer til ordet. Ja, det gjelder vel kanskje på en viss måte å være litt glatt, som det heter, og ikke stille sine egne meninger for mye til skue, men prøve å forstå de andres oppfatning av tingene, og prøve å se saken fra to sider. Mm-hmm. På den andre side så det vel kanskje også det med foreningslivet, for å ta noe negativt, eller det som kan være negativt, at når det blir for tilgjengelig for allment, så blir det litt utflatet. Ja, det kan vel hende, men det vil alltid i foreninger være mennesker som kan du si, lederskikkelser, og som vet å holde tingen i tømme. Det har jeg sett flere eksempler på. Ja. Det voksne mennesker som ja. Setter saken på rette plass, ja. Og får det til å jenke seg som oftest. Ja. Det sjelden at det virker at det særlig aggressive mennesker i en forening sånn. Mm-hmm. Det går vel heller ut på det politiske, kan jeg tenke meg. Ja, altså da kommer vi inn på den siden av det foreningslivet du har vært med på, og de har ikke, selv om de har hatt sine bestemte siktemål og sine bestemte meninger, sitt bestemte arbeid, så har ikke liksom resultatet, produktet som de skulle frem til, har ikke vært så dominerende at neste gang så må vi være ferdige med det, for å si det sånn, altså vi må gjøre det og det har gått i en mer, skal vi si, rundhåndet hantering av ganske mange problemer. Ja, de fleste foreninger har jo sin formålsparagraf, og den prøver jo å holde. Ja. Og politikk har vært svært lite berørt i de foreninger jeg har vært med i. Mm. Vi kan selvfølgelig merke, og vi kan vite hvor de forskjellige hører til, men vi har aldri satt det på spissen under en diskusjon og blandet det inn i rent faglige ting. Nei da. På den måten har foreningen vært velsignet fri for politikk. Ja. Ja, men da tror jeg vi stopper her og sier ja. Takk for det. Ja. Nå er det...